Et tipper på sensorskysen. Sitter der, bryter. Trenger jeg ikke ha hakka. Nå lukker jeg, så kan jeg gå over. Så kan jeg på en måte ta den fra her da, som tanken, som jeg ville. Det litt som jeg åpner. Ja. Og setter bak det. Flaps også? Det er jo helt unikt. Det går ikke langt fra, så ser jeg.